Klokkan 2 setnaparsten boa I Eion Eltur landstorsmauer fra, hverje oljesamtøk hadde vunnet første utbjørngar omfær. De avhververde økene lidja I landsenøygur fyrjon, og det var her feløyne helst ville slippe leita. Og begge samtøkene vi føreskare Lotako, Faroese Partnership vi Atlas Petroleum, og Ajib vi fyrja Kolvetne, finner kvørset øke av sjolven marsjen til Bretland. Først øke av støtt vi Våøtna. Ajib fikk eisen et kanningar øke nærka Norrafire. 2 andre fele, Statoil og BP, fikk eisne løyvia røyndarbora I landsningshodnenon. Og I hesson 4 økenon skulle 8 boringar gerast. De fele som har finnst 6 åra løyve hava løyvia bora, men hine som hava finnst 9 åra løyve I fyrste omfæri gjerra vujere kanningar og kunne så seitne få løyvia bora. Så her samtøkene som vi får at høyra meira til neste monko Arne. Faroese Partnership, Ajib, Statoil, BP og Anna Darsko. 2 samtøk, Norsk Hydro og Texaco, så du etter vi svie så. De fingo ikke øke til å ta. Fire fullsettere Klinkro kun gjør det landstorsmævren så, hvordan leikeren var ferdig. Her var det ombo for utlandsko og føresko oljefelløyne, her var det politikere, landstorsmenn og løkningsmenn, og nekva træt. Alt felløyne røste oljemalarstøyren for et godt og kjøtt arbeid. Jeg halte at arbeidet har gynnskje vel. Til hvordan gynnskje syntur kjøtare enn vi tatt å råkna vi. Og her etter så halte vi har lagt dent og I alle disse her prosessene at sia felån nok så bøynløyes hver de har steg I kampingene. Hver utlitt tar omsak nei for jeg vil gynnskjen av møte. Og vi har alltid ikke alltid vi har kuttakom for at være ærlig I alle tom bådskapen som vi har 20 felån. Vi har alle togene sagt at føresko feløyene de kom og bæra vi I hese her kappingene de var vi I samtøkken som løt inn omsakner som var kappingarfører og det var det så østene verden.